Alta ungdomssenter er en sosial arbeidsplass. Det er en aktiv plass å jobbe. Vi tar del i ungdommens liv. Er det noe de trenger hjelp til, hverdagslige ting, vaskeklær, så er det vi som stiller opp for dem. Vi gjør det vi kan for å opprettholde normalitet i hverdagen deres. En av de tingene vi gjør, er at vi starter dagen med en god frokost i lag med ungdommen. Jeg begynte å jobbe her for 2 år siden. Da begynte jeg å jobbe som vikar. Da hadde jeg ikke noe faglig utdannelse eller bakgrunn innen feltet. Men i løpet av de årene som jeg har vært her, så fant jeg ut at det er det jeg har lyst til å jobbe med. Så jeg har begynt å studere barnevern, i tillegg til at jeg jobber fast her på Alta ungdomssenter. Jeg trives å jobbe her, fordi jeg synes det er kjempeartig å være med ungdom. Og så synes jeg det er veldig fint å kunne være med og gjøre en forskjell. På Alta ungdomssenter så har vi egne nattevakter. Vi jobber en todelt turnus. Jeg har jobbet her i 16 år. Jeg stortrives. En del av oppgaven vår er at vi er aktive ungdommene, og det er noe jeg liker. Vi er på golfbanen, vi er i bowlinghallen, vi er overalt hvor alle andre ungdommer er. Nå er jeg på tur å hente en ungdom, som er på trening. En av målene mine når jeg går på jobb, er at ungdommene skal ha en så bra dag som overhovedet mulig. Jeg vil at dagen deres skal være bedre fordi at jeg er på jobb. Det er at du føler at du kan hjelpe noen, og at du blir godt tatt imot av ungdommene. Og det, når man gir dem ting som de ikke har opplevd før, så er det bare, det er en fantastisk god følelse. Som leder på Alta ungdomssenter er det min jobb, i lag med 2 avdelingsledere, å sørge for at både ungdom og de ansatte har det bra.